På plass i hangaren. Klokka kvart over åtte. Ja, fem over åtte. Morgen 20. juni. Skulle egentlig vært på tur til Binnenfarm 09.30 cirka, men... Været utenfor er under minima, så... Vi får avvente litt og se hva vi gjør for nå. Flyet er for så vidt klart. Vi har fuel, olje. Vi har rigget fester og ting for ting og tang. Så vi har gjort klar til 833 radio i med håndholdt da. Siden vi ikke har det installert. Da, klokka 9.30. Det er tida for vår planlagt departure. Men været er fremdeles ikke der vi vil ha det, så vi har en delay til 11, sannsynligvis enda litt til. Og så ser vi hvordan det ser ut. Vi har sett på værsituasjonen. Ser ut som vi kommer oss til Danmark i løpet av dagen. Hvis vi ikke kommer til Danmark i dag, så ser det ut som det blir no-go totalt. Så vi satser på at det går. Nå vi altså på vei. Jeg ser de skyene, de ligger under oss, og... sitter vi her på Kjevik da. Som dere ser så er Roger og Travel opptatt med å feile flatpan, og hvis vi venter litt nå så banner han sikkert snart igjen. Faen! Helt riktig. Ja, jeg kunne grått ganske greit. Nedover litt lavt skydekke fra sør fra Egersund, og så var det lavest der nærme Mandal i verden. Og så åpnet det seg litt opp igjen da, men det var ikke noe spesielt bra på Kjevik heller. Altså 1200 fot eller noe sånt. Så vi planlegger å sette kursen mot Danmark sånn i femtida, og så får vi se hvordan det ser ut utover. Det blir ikke veldig høyt, men det kan ikke bli veldig lavt heller. Ok, klokka er 10:30. Vi er på Kjevik. Der er tårnet. Der står køben. Da vi feilet Danmark. Det er bedre vær i Skagerrak nå, ser det ut som. Så vi flyr nok så direkte over, lander i Aarhus og fjule, og så tar vi det derifra. Kanskje blir det Aarhus i kveld, kanskje blir det en annen plass. Vi er på Lofoten. Og kursen til venstre, og følg litt den.
Nå er vi øyeblikk på grenser mellom Norge og Sverige, holdt jeg på å si, Norge og Danmark. Oppå. Med fire nautisk, eller seks nautisk mil fra grenser. Der er flyet vårt. Den grønne eller turkise streken, det viser hvor langt vi kan bli hvis motoren stopper. Vi ligger i 1100-1200 fot, så det er ikke så... Det er veldig langt vi kommer, men det er båter så det holder her ute. Og etter hvert år så skal vi kunne se danskekysten. Det er litt tidlig ennå. Av og til så ser vi danskekysten med at det ligger skyer over den. Men i dag er det så mye skyer at... Jeg tror det har da. Ja, Eagle Eye Aure har han, sier han. Ok, Team Kanin er snart i fly. Vi har danskekysten og Jammerbukt rett foran oss. Så nå passerer vi straks inn over land, og vi har Ålborg flyplass kopp i der med vestsiden av, sorry, østsiden av Lipfjorden. Rett under Pitot, Rydbo 2. Nei, det var det, Bombing. Veldig greit. Nå har vi fuelet maskinen, sett den fra, skal betale landingsavgift, og så må vi finne ut hva vi gjør. Ja. Sannsynligvis videre. Team Kanin kom frem til Sønderborg, avslutning på dagens etappe. Det visste vi ikke når vi startet, men det ble sånn i dag.